Da står jeg her med Arvid Hallén, leder for Forskningsrådet. Hva synes du om forelesningen Edvard og Maj-Britt Moser holdt i dag? Ja, det var strålende forelesninger. Edvard holdt en veldig stringent og klar forelesning om det byggverket de har laget innenfor hukommelsens biologi. Og Maj-Britt virkelig fornyet sjangeren. Hva slags reaksjoner har du fått fra andre som til stede her i dag? Veldig positive reaksjoner. Det klart at her det lange tradisjoner innenfor det medisinske establishment om at man holder forelesninger slik man har holdt i 100 år, og det gjorde ikke Maj-Britt. Hun fikk publikum med, hun snakket med publikum på uformell måte, spilte film og video og dro med, og det var en opplevelse.